denne vinteren. Vil to brødre reise rundt i Norge. På jakt etter de eksepsjonelle menneskene. Det en blanding av skremmende og underholdende. Latter. Fortvilelse. Hva skal jeg velge? Action. Fucking roleplay, fucking guy. Kjærlighet. Og musikk. Hulemesskakk og høna på haug. I'm just a very pilgrim. Nå, men det nå, så blir det oss to. Ikke vi du skal svare nå. Vi er Norges herligste. Kjære du!